Denne episoden gjort mulig av Jæren Sparebank. Privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice. Hjertelig velkommen til en ny episode av Noe for øyrene. Vi tilbake på Grønnefjed Kulturturen, eller Helgoleiren som det heter tidligere, og skal nå inn på Ogna scene og møte Johnny Red and the Prayer House People. Et band som, jeg må bare være så ærlig og si, jeg synes bare det helt fantastisk, og jeg gleder meg til at jeg skal spille for deg. Kom, skal vi inn og se på dem. Og høre. I was born in a tragedy, grew up in a comedy. My friends preached theology, my neighbors philosophy and crooked were the ways I got used to. I took a dime here, a dime there, I headed out for anywhere. Had myself a love affair and flatter in my underwear. Staying was the thing I refused to. And when the nights got dark and lonely, it kind of confused me. All these people, the poets and preachers, who tried to convince me they're right and wrong, and somehow tried to entomb me in their visions of where a man's gone. Well, I tell you what, he's out on Highway 1. Well, I roamed the eastern city, hungry and all gritty, chased by girls so pretty, feeling dandy and already aching like a grape in the sunshine. I took a pill here, a pill there, I headed west somewhere, following the golden flare, muttering the Lord's Prayer, knowing it was all in my bloodline. And when the nights got dark and lonely, it kind of confused me that the right and wrong of the preachers would never convince me to turn around, to go home, to repent, to ask the good Lord to see me when the prettiest thing was on and everybody's dancing on Highway 1. I joined the army in the fall of 69 outside of all. I barely dodged a brawl when the sergeant came to call. Boys, ain't it time to commit soon? I shot a man here, a man there, I shot my bullets everywhere. I inhale the Holy Spirit's air, sitting in a devil's chair, praying for that lonesome man on the moon. And when the nights got dark and lonely, it didn't surprise me that no poets and preachers there were trying to convince me that there was something wrong and something right to guide me. When with a piece at the end of a gun, I smelt napalm and human flesh burning Highway 1. Was paroled, I went home to grow old and withdrew, so I'm told. But my friends still came to see me. I spent a day here, a day there, two summers down in Delaware, sitting in a wheelchair, sweltering in the hot air, waiting
for redemption to free me. And when the nights got dark and lonely, I thought of my father. Would it be different if back then he just had bothered to talk about all things past, to talk about my mother? Well, it's easier thought than done when you're about to exit Highway 1. Well, if fate can be in Bob's dream, Bob can be in mine. Stealing lies from others, well, I'm guilty of that crime. Praying that the good Lord will pardon me. I take a line here, a line there. I take my lines from everywhere. Burns, Baudelaire, Dylan Thomas, old Voltaire. Hoping that nobody will sue me. And when the nights get dark and lonely, I start to imagine all these men and women who so desperately try to examine the nature of man, and all end up being so saddened when the mystery is undone and everybody's laughing out on Highway 1. Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Noe for Øyrene. Vi har storfint besøk fra Johnny Red and the Prayer House People. Velkommen skal dere være. Takk. Takk, takk. Vi fikk høre Highway 1. Kan du fortelle litt om sangen? Ja, det er en veldig lang fortelling da, om en fra Amerika da, som går fra barndom til han er gammel på et vis. Går gjennom noen av de viktige historiske tingene i USA, blant annet deltar i Vietnamkrigen og så videre. Det er en sang som på et eller annet vis Highway 1 står der på en måte for et eller annet. Altså, det der livet med ondskapen og det gode, alt på en måte rører seg, det der livet foregår. En veldig Bob Dylan-inspirert sang. Og vi legger ikke skjul på det og krediterer den for så vidt inn i siste verset der, sånn at hvis noen tror vi prøver å lure oss unna med noe, så gjør vi ikke det. Vi er ærlige på hvor inspirasjonen er ifra. Det er mye Amerika-inspirasjon. Veldig mye i Amerika, ja, det er det. Mm. Hvor er fascinasjonen der? Jeg har jo studert engelsk og lest mye historie, og mye av mine musikalske forbilder er jo amerikanske visesanger og fortellere. Bob Dylan, har jeg sagt, er vel kanskje den største av de. Men det finnes mange av dem, så det, jeg vet ikke, det er nok noe der det ligger. Jeg har lyst til at vi skal få vært litt bedre kjente med band dere. Kan jeg bare hive ut en fortelle om dere, og så se om hva som skjer? Ja, ja, vil du begynne, Johannes? Nei, det er vel du som opphavet til mye av det, i hvert fall. 2010 så hadde jeg et sånt solo-prosjekt gående, eller lagt en del sanger selv, og så da reier jeg under navnet bare John White, tror jeg heter. Så i 2013 så startet vi formet dette bandet som har blitt bandet nå da. Johannes var med, og Kårstein, og så hadde meg på fiolin. Så etter hvert ballet det bare på seg. Vi fikk inn hun på fiolin, hun gikk ut i permisjon, og vi fikk inn Tore på elgitar og Rune på trommet. Så, ja. For det ga jo ut i november en helt ny plate. Ja, Skjevaka. Det heter Two Moritz. 16 spor lang plate, så det er et dobbeltalbum på vinyl, så det var vi litt stolte å få til. Det var veldig enormt kjekt. Det var en plate som var inspirert av denne hatten her, som jeg arvet av min morfar. Ok. Så for et par år siden, så etter en spillejobb, så vi bruker alltid hatter når vi spiller da. Etter en jobb så ble jeg sittende i trappa hjemme og så studerte denne hatten. Og så plutselig la jeg merke til inni her, inni bremmen her, så stod det M. Rabinowitz AS Haugesund. Og så tenkte jeg med en gang, her ligger det en spennende historie. Så da, etter å google litt og lese noen biografier, så
fant jeg ut med den her karen fra Haugesund, entreprenør og jøde, drev butikk i Stavanger, Haugesund, Eigersund, Kristiansand. Den selgte herremerkantile produkter da, dresser og hatter. Og han var en veldig sånn politisk engasjert, så tidlig på en måte hva som rørte seg i Europa, i Tyskland, og advarte mot dette. Så når tyskerne da kom til Norge under han, i begynnelsen av 2. verdenskrig, så visste de veldig godt hvem han er, Moritz Rabinowitz fra Haugesund. Så han var en av de aller første til å bli fanget og sendt, deportert til Tyskland. Og så ble han drept i Sachsenhausen i 1942. Så det var på en måte starten av inspirasjonen da, til denne platen. Ja. Mm. Wow! Er det en samlet fortelling? Er det en narrativ i... Nei, ikke. Det er egentlig bare to spor som handler direkte om han. Da. Men et gjennomgående tema da, i albumet, det er på en måte ondskapen, den menneskelige ondskapen. Så den blir berørt på i veldig mange ulike måter. Da, kanskje. Ja. Ja. Denne episoden er gjort mulig av Jæren Sparebank. Privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice. I woke up one night, I knew something was brewing. I opened my window and saw a stranger wooing. This tailored woman with an absent smile. Now she caught him off cold, belligerent style. Put on my pants, my boots and my Greco. I fled the bustling city, sweating bullets like the ancient scapegoat. With the lights all behind me, I felt my breath anew. I saw the sudden light and had this vision too. Shine your light on me again. Shine your light on me again. Shine your light on me again. Shine your light. On a crooked highway, I met a wrong-eyed woman. She looked like a crow, the bird of ill omen. In sackcloth and ashes, she shook the dust of her feet. Now ain't you coming, boy, she said, away from all this conceit. There is no more holy, it's been replaced with pride. The human mind is cold and fortified. Nobody's humble, nobody's sound. Nobody here, she said, is but about to drown. Shine your light. Shine your light. On me again. Shine your light.
Velkommen tilbake. Det var Shine Your Light. Har du lyst til å fortelle litt om sangen? Ja, vil du, Johannes, si noe om den? Jeg tror du gjør det best. Ja, ja. Nei, det er nok en sang om en som, ja, en fortelling om en som får en eller annen form for oppvåkning i et eller annet, og vendepunkter på et eller annet vis i livet, og det har et eller annet sånn et absurd element, et sånn drømmelement i seg da. Men igjen, det handler om ondskapen og ja. Kampen mellom det gode og vonde. Kampen mellom det gode og vonde på et eller annet vis, ja. Ja. Det er jo flott, klassisk. Ja da, det er forferdelig seriøst ut. Ja da, nei, det er viktige tema, ja. Hvordan vil du beskrive musikken dere? Johannes er ikke amerikaner inspirert. Ja, det svinger vel innom de aller fleste av de sjangerene som går under den paraplybetegnelsen, vil jeg si. Men det er alltid fra ja, visemusikk til rock. Vi må snakke om de to andre platene her. Hvor kommer inspirasjonen ifra? For jeg føler sangene er veldig sånn fortellinger. Ja, jo da. Nei, det er, altså, vi må vel strengt tatt si at jeg ikke sånn, det er veldig spennende liv. Og så, selv så det er ikke så mye inspirasjon å hente fra sånn direkte. Da. Så da lever jeg meg inn i andre sine liv og skaper litt fortellinger. Og legger selvsagt inn i deg da, noe av meg selv, men ja, jeg tror det er sånn jeg liker veldig godt når en sang formidler en eller annen historie, en fortelling. Da, ja. Og du gleder meg til musikalen. Ja, for sure. Hvordan er det vår konsertmessig for dere? Vi slapp plata den siste nå i november, så vi var heldige og fikk spilt release-konserterne akkurat før de stengte ned. Og så fikk vi vel lov til å... Det var jo noe begrenset, vel å merke. Ja, det var jo det. Det var jo det. Men vi fikk likevel spilt da, så det var kjekt. Helt. Ligger det noe i fremover nå? Ja, vi skulle jo egentlig spilt på den her holocaust-markeringen i Stavanger nå neste onsdag. Men den ble jo avlyst. Vi skal spille i Odda i mars, den som ligger nærmest nå. Vi skal jo ha en av de konsertene som egentlig skulle være i forbindelse med releasen i Stavanger på Checkpoint, den er vel satt opp i april en gang. Ja. Den siste sangen vi skal være her, hva den heter? Emmet Till. Ja, kan du fortelle litt om den? Ja, det er nok en sang som handler om ondskapen. Den er inspirert av en sann historie om en 14 år gammel svart amerikaner som i 1955 så ble han mishandlet og drept i Mississippi. For å da ha plystret på en hvit dame i en butikk. En virkelig stygge sak som jeg ble inspirert til å skrive av å ha sett et bilde av en fotograf som tok bildet fra begravelsen hans. For mora, hun insisterte på å ha en såkalt open casket funeral, altså med åpen kista, og viste han fram. Og gutten på 14 år, hvis du ser på bildet, så ser du at det ser nesten ikke ut som et menneske. Du klarer nesten ikke gjenkjenne ham. Men denne her mora, hun insisterer på å vise fram guttens verdighet i all sin ugjenkjennelighet, og det synes jeg var utrolig sterkt bilde. Ja. Så det ble på en måte inspirasjon til denne sangen. Mm. Og tung avslutning på programmet i dag. Ja, da, det. Vi har vist vel tunge sanger her for kvelden. Da får dere en blytung avslutning, og så er vi tilbake neste vek med et nytt band. Så følg Næring på Jæren på Facebook, NPI-TV på YouTube og npitv.no på cyberspace. Nå ble Jonny glad, han elsker når jeg sier cyberspace. Takk for i dag, snakkes neste vega. Young Emma was shot in the evening. Tallahatchie, the river he sang. Now he was beaten, swollen an eyelids. Two white men were left on the bank. With barbed wire, they tied his black skin body to a 70-pound cotton gin fan.
He must have sunk like a stone to the bottom. At 14, he was barely a man. Disfigured body, they could tell it was him by a ring. There was an open casket funeral. Now his mother was bent on that thing in Mississippi. The crows were all singing. You better take heed when they're singing. Tusen takk for i dag. Det har vært en fest, og gleder deg neste gang. Da blir det en ny fest, for da skal vi treffe Jarle Opprustad. Takk for i dag. Jeg snakker til vinden, den bor og forsvinner. Jeg snakker til vinden, vinden hører ingenting. Vinden hører ingenting. Denne episoden gjort mulig av Jæren Sparebank. Privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice.